Ja, her slutter altså Fjøsangervassdraget ved det idylliske Nordåsvannet. Nå kan du følge med meg, så skal vi ta en tur langs hele Fjøsangervassdraget. Vel, nå er nå ikke den lille bekken jeg sto ved i stedet egentlig utløpet for Fjøsangervassdraget. Det ligger litt lengre ut i Nordåsvannet. Det går i rør ut til dette punktet som du ser her. Det ligger ved Fana roklubb omtrent. Og her kommer vannet ut. Så kan du gå fra Fana roklubb innover mot Bergen sentrum. Og da er det første stedet som det er naturlig å stoppe, det er ved Christianborgvannet. Her er utløpet fra Christianborgvannet, som da går i rør videre ut mot Nordåsvannet. Her er det idylliske Christianborgvannet sett fra nordsiden, hvor du har innløpet. En vann eller innsjø, det er jo definert som en grop i terrenget hvor det fylles med vann, og hvor du kan ha flere innløp, men bare ett utløp, og naturlig nok så ligger utløpet på det laveste punktet ved vannet. Her er et av innløpene til Christianborgvannet. Dette kommer fra Løvstakssiden et eller annet sted etter vannet. Innløpet som skulle komme fra Fjøsangervassdraget, det er blitt lagt i rør. Samtidig som bybanen fra Fyllingsdal til byen ble bygget, så har en i kanalveien latt Fjøsangervassdraget komme til syne igjen. Riktignok trygt inngjerdet av herlig betong, men det en ser er at en har valgt design som består av store steinblokker, litt beplantning som går i buer sånn oppover her, og så har en litt dypt vann her, og så har en litt grunnere vann her ved siden. Så dette også tåler litt over vann. Så kan en gå videre oppover, og igjen så ser en at det er mye de samme designelementene, rister, steiner, vann, trær, trygt innmuret. Så kan en se seg tilbake, det kan jo være lurt av og til, og her er faktisk det eneste gamle bygget som står igjen etter at bybanen gjorde sin ferd gjennom dal, og det er Autorek på Minde. Så begynner vi å nærme oss fagbokforlaget, Siemens og høyskolen her, og vi ser det er mye de samme designelementene. Her har de faktisk laget en liten øy til oss. Så kommer vi opp mot posten som vi ser i bakgrunnen her. Her er det laget en dam. Vi har noen små fossefall her. Litt beplantning med sjøgress eller strandgress. Her ser vi den lille innsjøen sett fra andre siden. Vi har en foss som tar oss videre mot Solheimsvannet. Her er kanalen inn til Solheimsvannet. Posten her, vi ser høyskolen i bakgrunnen. Vi går videre inn mot Solheimsvannet. Og her ser vi Solheimsvannet i all sin velde. Et vakkert område som har blitt nærmest til en liten park over årene. Her ser vi ett innløp, men hovedinnløpet det kommer her bortenifra. Og det går faktisk rett under høyskolen. Så, på andre siden av høyskolen, så ligger Haukelandsmarken. Der var det tidligere et vann. Det så sånn ut. Det hadde et utløp som nå går under høyskolen.
ned til Solheimsvannet. Og så hadde det et innløp her, hvor Brannstadion ligger i dag. Dette var et myrområde som virket som en buffer når det kom mye vann ned gjennom vassdraget, men som nå er blitt fylt med stein. Så går vi forbi Brannstadion, og der kommer vannet opp igjen fra rørene. Vi har en rist som stopper store ting fra å gå inn i rørene, og så kommer vannet nedover på denne veien, og vi bare følger vannet på sin ferd oppover. Her ser vi vannet som går nedover til Brannstadion som ligger i bakgrunnen der. Snur vi oss, så går litt lengre oppover, så ser vi at det ligger en gammel mølle her, som dessverre ikke henter ut så veldig mye kraft fra vassdraget, men er blitt laget av entusiaster, og du kan av og til se den i drift hvis du er heldig. Så går vi rett inn i Kristieparken. Det er Bergens vakreste park, synes nå jeg, med dette flotte vassdraget som går gjennom den. Og her har kunstnere fått lov å utfolde seg, og vannet renner nedover på denne måten, og vi bare følger vannets vei. Her går det videre oppover, og her begynner vi å nærme oss utkanten av parken. Og så ser vi Nattlandsveien her. Vannet går under Nattlandsveien og videre oppover. Vi ser at vannet er blitt lagt i en renne her, hvor veggene er av mur eller betong. På den måten så kan det tåle en kraftig regnskyll uten å gå inn i husene her eller på markene rundt. Oppover i dalen her så er det små idyller. Her er en liten park omtrent opp ved lærerhøyskolen. Snur vi oss, så ser vi oppover Sol igjen, og det er bare å fortsette ferden oppover. Det begynner å bli tungt etter hvert, men det er verdt det. Her ser vi vannet komme nedover. Det går en trapp langs Fjøsangervassdraget, så vi kan bare følge det oppover. Her ser vi vannet gå nedover. Og nå begynner vi å nærme oss toppen. Vi ser vannet gå nedover. Det begynner å bli tungt etter hvert. Og her er vi da kommet helt på toppen. Vi ser vannet som går nedover. Og her er det vannet som går videre oppover mot Ulrikken og masten som er på toppen. Her ser vi selve vassdraget som går på denne måten og ned mot Nordåsen. Dette var en tur langs Fjøsangervassdraget. Jeg håper du har hatt glede av det. Oslo har jo sitt Akerselv, så veldig mange liker å gå langs. I Bergen så har vi altså Fjøsangervassdraget, som jeg synes på mange måter kan være en like fin tur.